Ja, da vil jeg ønske velkommen til dagens tale. I dag tenkte jeg vi skulle snakke litt om det her, om hva som skjer når du blir kristen. Og da kan jeg jo fortelle litt om hva som skjedde med meg når jeg ble kristen. Jeg har jo ikke vokst opp i en kristen hjem, eller hatt noen kristen tro, inntil jeg ble 27 år. Og jeg fikk oppleve å bli helbredet selv. Og da fikk jeg tro, og så begynte jeg, og så ble jeg kristen. Så skal se om vi skal lese i Johannes evangeliet i kapittel 3. Så skal vi lese og høre hva Jesus sier der. Det var en mann blant fariseerne som hette Nikodemus, en av jødenes rådsherrer. Han kom til Jesus om natten og sa: «Rabbi, vi vet at du er en lærer som er kommet fra Gud. For ingen kan gjøre de ting du gjør uten at Gud er med ham.» Jesus svarte: «Sannelig, sannelig, jeg sier deg, ingen kan se Guds rike hvis han ikke blir født på ny. Hvordan kan en som er gammel bli født?» sa Nikodemus. «Han kan da ikke komme inn i sin mors liv igjen og bli født?» Jesus svarte: «Sannelig, sannelig, jeg sier deg, den som ikke blir født av vann og ånd, kan ikke komme inn i Guds rike. Det som er født av kjøtt er kjøtt, men det som er født av ånden er ånd.» Der så sier Jesus noe viktig, at hvis man ikke blir født av ånden, så kan man ikke komme inn i Guds rike. Og det må jo være vårt mål, at vi kommer oss inn til himmelen, altså inn til Guds rike. Jeg tror nok det at de fleste de håper og tenker det at de vil til himmelen når de dør. Så derfor da er det viktig at man blir født på ny, sånn som Jesus sier. Og det fikk jeg oppleve. Jeg var 27 år gammel, så ble jeg helbredet, så tok jeg mot Jesus som min Herre og Frelser. Og så ga Gud meg hans hellige ånd, og så fødte Gud meg på ny, slik som det står. Og det skjer når man blir kristen. Man blir en ny skapning. Det står i 2. Korinter, kapittel 6. Andre Korinter, kapittel 5, vers 17. «Derfor, hvis noen er i Kristus, er han en ny skapning. Det gamle er borte, se, det nye er blitt til.» Så når man tar imot Jesus og blir kristen, så blir man en ny skapning. Og det samme vil skje med deg når du tar imot frelse. Da vil Gud føde deg på ny, så du blir en ganske annen person. Altså, du vil forandre personlighet. Og så det er ikke noe mening i, eller noe vits å tenke sånn at du må, at hvis du skal bli kristen, så må du liksom slutte med ditt og med datt. Altså slutte å drikke og slutte å gjøre ditt og datt. Det er ikke sånn det fungerer. Du må komme til Gud sånn som du er. Samme hans problem du har, eller hva slags... person du er, så må du komme sånn som du er til Gud. Og så vil han forandre deg og føde deg på ny, slik at du blir en helt ny skapning. Og da blir det sånn at du slutter med ting av glede, i stedet for at det skal være et ork, eller at det skal være negativt. Så det skjer når du blir kristen. Det som skjer er at du blir en ny skapning. Den skapningen som Gud hadde tenkt at du skulle bli. Og vi kan også se i Galaterne. Her også står det: «For det som betyr», i Galaterne 6, vers 15, «For det som betyr noe er hverken å være omskåret eller uomskåret, men å være en ny skapning.» Så
når du tar imot Jesus Kristus som din Herre og Frelse, og du leser Guds ord, så vil Gud forandre deg slik at du blir en ny skapning i Kristus. Og det vil oppfordre alle sammen til å gjøre. For det er det beste valget du kan ta. Jeg har aldri hørt om noen som har angret på å bli kristen. Jeg har aldri hørt om. Det har jeg hørt. Og da vil jeg takke for at du tok deg tid til å høre på denne talen her. Og Gud velsigne dere alle sammen.